Etter at jeg ble single, så har jeg blitt veldig kresen. Så tenker sånn, å herregud, jeg har noe å prate om i det hele tatt, og... Nei. Nei. Greier meg å finne ut den, ja. De fleste gutter er, som jeg har vært borte, er ganske... Dutch, så jeg tror jeg holder meg unna fra sønn. Eller så må jeg lete etter noe eldre som har vokst opp litt, fordi guttene der jeg bor er litt for barnslig på min alder. Men det går bra. Jeg bare lever livet, jeg. Jeg vil jo, etter at jeg ble single, så har jeg blitt veldig kresen, så jeg vil at han skal se bra ut. Og så skal han være snill. Og så skal han ha bra stil. Fordi jeg orker ikke folk i joggebukse og sånn, altså da blir jeg litt stresset og begynner å ha sånn, ja. Men det er tracksuit-bukser. En som er på en måte, ikke sånn fjong og femi av seg, men en som kan på en måte bare være opptatt av utseende uten å på en måte være sånn veldig sånn X on the beach-guttetype, ikke sånn liksom, hvis du skjønner hva med det. Tord er enten Alex da, eller Randulle. Og Alex er jo opptatt med Martine, så da må det bli Randulle da. Jeg danser ikke. Jeg står sånn. Og så gjør jeg litt sånn, og så, greier jeg med meg at jeg tuller hele tiden. Så jeg danser ikke sær. Og ikke en av de der... Work that body. Nei, det orker jeg ikke. Det er kleint å se på. Så jeg bare... Ser teit ut, egentlig. Bare tuller. Så bare står jeg litt sånn, så hvis det kommer en gutt, så bare kødder jeg bare. Og da hvis det kommer... Nei. Jeg er litt sånn teit. Altid vært litt sånn... Veldig genert i sosiale settinger, i hvert fall. På YouTube så er det jo bare jeg som... Eller selv om det er mange andre, så føles det veldig sånn uvirkelig for meg at så mange ser det. Men... Det er fortsatt bare meg, så da går det fint. Men hvis jeg for eksempel skal et eller annet sted med folk jeg ikke kjenner, så blir jeg alltid veldig nervøs i starten og tenker sånn, å herregud, har jeg noe å prate om i det hele tatt? Og det blir jo bedre på en måte. Du må jo bare utfordre deg selv til å dra med de folkene eller ha besøk av den jenta. Og alt er nytt, men det blir jo bedre jo mer du prøver, og så... Er du ikke alene? For det er veldig mange andre som er genert også. Og det går bra. Jeg lever. Jeg lastet ned den appen jeg var i Østerrike med Dennis og Preben og Helene. Da. Og da hadde jeg gått inn der og sjekket. Da. Og så på en måte sjekket jeg litt av og til. Og så begynte jeg noen ganger å svare ironisk med bildet av meg selv. For å vise at ja, jeg er her sammen med det, og jeg tør i hvert fall si at det er meg. Da ble det veldig populært, da, for da fikk jo de reaksjoner av meg. Jeg får jo sjeldent noe dritt på mine egne kanaler, men på Jodel så er det plutselig en sånn helt eget univers hvor jeg tydeligvis er veldig hatet. Da. Men jeg må jo bare skille mellom at okay, jeg får det jo ikke på mine plattformer. Så hvorfor skal jeg da bry meg om det som står på anonyme, feige nettsider eller apper? Det er jo bare teit. Alle hater på Jodel. Dere er feige, som holder det bak en anonym profil. Og jeg kommer aldri til å høre på hva du sier. Tusen takk for at du så på denne episoden av Alvorsprat. Håper dere fikk vite noe nytt om meg, eller lo, eller tenkte hun er teit. Og så må dere huske å like videoen, abonnere på denne kanalen, og min hvis dere har lyst. Og så kommenter under hvem dere vil se i neste episode av Alvorsprat. Så snakkes vi neste gang. Ha det!